Rồi không bị nó bị đuổi thì có một sự phù hợp và khỏe rồi từ đó lắm được. Bird's expedition, belief financed of Republican Fortish, won't be able to set forward. Deler av landingsskiene ødelagt. Etter 15,5 timer i lufta kommer Josephine Ford tilbake til Spitsbergen. Floyd Bennett setter flyet ned uten problemer. Litt undrende noterer Balken flytiden i sin dagbok. Men det passer opp som at det til for at det skulle kunne ha nått noen. Da Balken nevner dette for Floyd Bennett, må han innrømme at de ikke nådde på. Hans år på Grønland. Bens gamle album. Et sjeldent bilde av Bernt i vannet. Han likte ikke å bade eller å svømme. Nei, en eller annen grunn det var ikke hans. De bruker til å fly over Atlanteren. Under en prøveflyving der Balkens venn Floyd Bennett sitter ved spaken, har de plassert for mye vekt foran i flyet. Den 20. mai 1927 blir flyet døpt Amerika. Jeg må bare forklare deg, når du går opp den her nå, der stikringen står, så er hovedporten ut til høyre. Da skal du liksom opp i bakkant. Det er 1500 meters høyde og stryker svetten av pannen. Gratulerer med dagen. I år er det 100 år siden det første militære norske flyet tok av. Thank you.
those next two display aircraft, the Fairchild PT-19 Cornell, leading the Cessna 01A Bird Dog. Two historic aircraft of the Royal Norwegian Air Force, in the case of the Cornell, and in support of the Norwegian Army, in the case of the Bird Dog. Fairchild Cornell, et skolefly utviklet I mellomkrigstiden og var I bruk på Little Norway. During the Second World War, it was one of the main training aircraft used by that organisation. The Little Norway facility, as it became known, training over 2,500 Norwegian airmen during the Second World War. Med cirka 1600 timer motor pluss 400 timer I seil. Han også eier av halvparten faktisk av den eneste flygende birddog I Norge. The bird dog came into use initially with the US Army Corps. Later, the type was used by the US Air Force as a forward air control and reconnaissance aircraft in the Vietnam conflict. But of the type's export customers, Norway was amongst the most significant.
Meanwhile, Lars Ness taxis back in the harbour. Do give him a wave as he comes past. And he'll be brought up to the crowd before coming down and being towed in. And so, thank you.
1944 til august 1945 ledet også Balken innflygningen av mat, medisiner og polititropper til Finnmark fra Kallaps I Nord-Sverige. Sørg for at de har førstevern, eller hjelp dem å holde foran døra når dette pågår. Da skal vi snakke litt om komplekse flyoperasjoner. Nå skal vi få litt en introduksjon til kompleks luftoperasjon for normal. Thank you very much, Martin. The plane stands for har da satt ut bakkestyrker for å hjelpe våre venner som lider nød ved den sorte bilen her borte. Orion top cover og støtte for operasjonen som skjer på bakken, og det samme kampflyene som også har med en del våpen. Der tar Vampiren av. Dere har fortsatt mye å glede dere til. With one of the F-16s and the two Vampires with the other. As the P-3C Orion from 333 Squadron breaks into the circuit. Old and new. In the first formation, two Supermarine Spitfires, a T-9 and a Mark 16, joined by a single F-16AM Fighting Falcon from 338 Squadron of the Royal Norwegian Air Force. The second formation. Norges første jetjager og
nåværende jetjager. Then the F-16 AM Fighting Falcon of the Royal Norwegian Air Force. Thank you.
Michael Hill be performing a barrel roll. Setting up now, coming down the display line for his inverted pass. While that completes his display here, you can also see the F-16 displaying at a number of other air shows around Norway in this centenary year.